forhold til Dr. Streng? Dr. Streng har jeg et veldig, veldig nært og godt forhold til. Vi har kjent hverandre i cirka 40 år. Vi har spilt sammen i, med avbrudd i mesteparten av den tiden, og det en av de musikerne jeg respekterer mest av alle musikere jeg kjenner. Når var det de første konfrontasjonene begynte å oppstå? Første konfrontasjon, Norgesmesterskapet i jazz 1962. Kristian kom med et band fra Porsgrunn. Jeg kom med Jan Garbareks, Kristian Reims kvartett heter det bandet. Jeg kom med Jan Garbareks kvartett fra Oslo. Vi vant, vi ble Norgesmester i jazz. Og det falt i og for seg Kristian litt tungt for brystet. Så jobbet dere vel i Public Enemies, som gjorde du? Ja, den opprinnelige organisten i Public Enemies, det var Aril Boman. Men etter at han slutta, så var det Kristian. Og så Public Enemies gikk i en slags oppløsning. Og Terje Rypdal, Tom Carlsen, Kristian og jeg ble enige om at vi skulle lage et slags sånn av de som vi kjente, som var de musikerne vi respekterte mest. Så lagde vi en gruppe sammen som vi kalte Dream, for det var vår drøm. Vi dro ned på hytta til Kristian utenfor Risør og bodde der i flere måneder og skrev sanger og forberedte oss på, på det store gjennombruddet som i og for seg aldri kom. Hvorfor spørsmålet? Fordi at drømmen, vi ble loft av Polygram og alle at dette skulle bli verden som fennene. Vi skrev brev til Jimi Hendrix og på den Dreamhelpen så var en sang som het Hey Jimmy, og vi fikk brev tilbake om at dette syntes han var stas. Det gikk ikke som vi ventet, og derfor så ble vi skuffa og det sprak. Jeg kan si at den fineste filmmusikken jeg noen gang har hørt, lagd i Norge, det var en film som Hans Lindgren lagde, sånn erkedårlig narkofilm. Musikken var så fin, og jeg tror det den beste filmmusikken jeg noen gang har hørt. Lagd i Norge, i andre land så har det vært bedre, eller bedre, hva faen vet jeg. Men virkelig den musikken som Kristian lagde sammen med Kalle Neumann, Terje Venås og Ole Jakob. Beste norske filmmusikk som jeg noen gang har hørt. Dessverre, så av en uforståelig grunn, så ble den originalteipen ble slettet av Norsk Film AS. Når jeg hører i dag, etter mange, mange, mange år, at Kristian har begynt å spille igjen noen av de sangene som, fra den filmen, det så vakre sanger, og det så flott musikk på alle måter, at det en av de største kunstneriske skandalene, synes jeg, at den ble slettet, originalteipen ble slettet. Hvorfor tror du han ble kalt Dr. Streng? Dr. Streng og Dr. Furioso. Det var et navn vi fant på i sin tid, fordi at det en herre som ikke legger fingrene imellom. Og
når han hadde sin, når han sa fra seriøst om hva han mente til noen som helst, så sa man dagen etterpå, var det doktor Streng eller doktor Furioso som snakket? Doktor Streng var på en måte doktor Mill, doktor Furioso. Da lukket man munnen med glidelås. Jeg husker jo en gang vi hadde vært oppe i Tyrifjorden og skulle fiske kreps. Doktor Streng ble, ja, skal vi si rimelig pæra. Og Oddemann, vår bandboy, en berømt bandboy, han la på svøm og tok opp krepsetegner fra mange mennesker som hadde vært og satt ut krepsetegner. De kom løpende i full fart og skulle ta oss. Og vi kjørte av gårde i 100 km i timen. Kom hjem, kokte krepsen. Da var doktor Streng sovnet når krepsen var nykokt. Og nykokt. Og dagen etter da han våknet, så var det ikke noe kreps igjen, og han var rasende. Og det var en dag hvor det var et møte på Klubb 7 for Klubb 7-musikere. Og jeg holdt en liten tale. Og etterpå så kom doktor Streng opp på scenen og sa at jeg vil anbefale dere å ikke tro på et ord av det Hans Mario sier. For at i går kveld så var vi og fisket kreps. Og da jeg våknet i morges, så var det ikke en eneste kreps igjen. Han er en krepsetyv og en vandal som ikke etterlot en eneste kreps til meg. Derimot så husker jeg at da han var direktør på Hot House, så var vi på nyttårsfest. Ikke på Hot House, men hjemme hos noen mennesker. Men hvor store deler av personalet fra Hot House var til stede. Og Christian reiste og, fordi at det ble konflikter. Og Christian reiste seg og sa, dere har sparken alle sammen. Men dagen etter var det glemt. Hot House var et fint tiltak. Hot House var et kjempefint tiltak. Det var på en måte oppfølgeren til Klubb 7 og vel så det. Og det var Kjell Kjær og Christian som satt i gang. Og så mange verdenskjente musikere som har spilt der, og så mange norske publikummere som har hatt enorme musikkopplevelser der. Det er verdifullt. Han akkompagnerte mange av de amerikanske solistene som kom inn, ikke det? Jo. Og første gangen han, jeg vet ikke om det var første gangen, men han, i hvert fall han akkompagnerte Dexter Gordon. Og da sto det i kritikkene, og det gikk inn på Christian også. For at i en herre som heter Skanke, han skrev i sin kritikk i at pianisten hadde olabukser på. Han hadde ikke smoking. Det var det som sto om Christian, og Christian spilte jævlig fint. Dexter Gordon var kjempefornøyd, men herr Skanke var misfornøyd på grunn av buksene hans. Det sier ganske mye om hvordan ting kan arte seg. Ja,
For noen år siden så sa Kristian til meg, Hans Marius, Tom Gjertsen det frekkeste menneske jeg noen gang har møtt. Han ringte meg og spurte om jeg kunne komme og spille på Nordstrand sammen med han og Dag Åkesson Mo. Og jeg sa, nei, vi møttes på en kafé på Nordstrand, og han sa, kunne du tenke deg å gjøre det? Og jeg sa, ja, selvfølgelig. Og så sa Tom, men da må vi øve. Så det ikke sånn, øve? Tror du ikke jeg kjenner hver eneste sang, hver eneste melodi som Tom og Dag Åkesson Mo kan? Og så sa frekke Gjertsen til meg, jo, men du kjenner dem kanskje ikke med de samme harmoniene som jeg. Og av den grunnen så vil du at jeg skal øve med deg, for at jeg skal lære dårligere versjoner enn jeg kan selv. Frekkeste menneske jeg har møtt. I Dream så var det mye slagsmål. Kristian og jeg slåss aldri. Men Kristian og Terje Utdal slåss hele tiden. Og en gang i studentsamfunnet i Trondheim, så begynte de å slåss sånn at de rev ned hele sceneteppet, de rev ned alt som var, og han som hadde ansvaret for hele scenen, han fikk panikk og lot jernteppet gå. Og ja, det var to herrer som kunstnerisk og personlig hadde enorme kontroverser, men når det virka, så virka det jævlig bra. Når det ikke virka, så endte det med slagsmål på scenen. Eller noen ganger så kjørte vi på vei til spillejobb, for eksempel. Og så måtte vi rett og slett bare stanse bilen, fordi at de to måtte ut i veigrøfta og rulle rundt og slåss. Og det, ja, sånn var det. Ja, antagelig. Altså det, Gary Burton sa til meg en gang at i et storband, så trenger man personligheter som går godt sammen. Men i et småband så blir det mye mer spennende hvis man har personligheter som spriker som pinnsvinnfjør omtrent. Og det tror jeg var et tilfelle i Dream. I den pressemeldingen som vi lagde, så hva var det det sto? Det sto Tom Carlsen, forhenværende sjømann, Hans Marius Stormoen, kunstnersønn, Kristian Reim, skipsrederbarn, Terje Rypdal, vestkantgutt fra Stabæk. Mer forskjellig går ikke an å få det på en måte. Men når det funka, så funka det som faen. Når det ikke funka, så gikk det til helvete. Jeg husker for eksempel en gang på Notodden. Det var med Freddy Schibsteds orkester. Så falt Kristian i søvn over orgelet og la seg sånn flatt på orgelet og et hammondorgel. Når du legger deg flatt på det og sovner, så blir det rimelig mye lyd. Og rimelig stygg lyd. Og så kommer restaurantdirektøren, og så pikker han Kristian på skuldra, sånn litt sånn demonstrativt, og så sier jeg til han, hvis jeg var deg, så ville jeg ikke gjøre det. Hvorfor ikke? Og så pikker han en gang til, og så i søvne så slenger Kristian ut en knyttneve. Baff! Så restaurantdirektøren går rett i bakken, og så sier jeg, derfor.
Men historisk sett så har jeg en følelse av at god kunst og et vanskelig sinn er mer... Det finnes unntak, men det er mer regelen enn unntaket. Og derfor så har Christian aldri blitt populær blant restauranteiere.